tenkt noe rart? Nei. Vet du ikke hvem jeg hadde besøkt akkurat når vi steppet på banen? Nei. Hva tror du det var? Påskeharen. Påskeharen var her akkurat når vi steppet på banen? Hva gjorde den da, tror du? Gjemte påskeegg. Ja. Påskeegg. Hva gjorde den da? Og vet du hvem den har gjemt med? Nei. Hitt i øl. Hvem kan den ha gjemt til påskeegget henne? På rommet vårt. Tror du det? Mhm. Du tror det, Jenny? På... I kjelleren. I kjelleren? Ja. Eller i sekken. For der har du vært før. Mhm. Han har gjemt Jenny sitt. Der har han gjemt på rommet hennes, Jenny. Og Rikke sitt, det har han gjemt på rommet hennes Rikke. Det er sånn fin, du. Hvem er det? Polkaren var det. Nei, det var det. Pappa, se her. Oi, det er sånn. Kinderegg. Hva er det? Smak! Sånn her sjokoladelykke. Det er også.